Hallo, jeg skal dra gjennom en liten sak som viser hvor mye et firma må omsette for at den ansatte skal få et bestemt beløp ut på konto. Og jeg har tatt eksempel i at årslønna inkludert feriepenger er 1 million kroner. Det er jo, selv i 2019, et anselig beløp. Så er det sånn for et norsk AS, så er det noe som heter feriepenger, arbeidsgiveravgift og pensjonsinnskudd. I tillegg er det en del pliktige forsikringer som må være i bånd, men det er bare tatt bort her. Pensjonssparingen må være på minimum 2%. Arbeidsgiveravgiften er 14,1%, med mindre du bor i noen helt bestemte steder oppe i nord. Feriepengene har jeg satt til 12%. Det er ganske vanlig. Så i det eksempelet her da, så blir bruttolønna 892 857, og feriepenger blir 107 143. Det er jo basert på at det er 12% feriepenger, og at de to tallene til sammen skal bli 1 million. Arbeidsgiveravgiften, den er både av lønn og feriepenger og pensjonssparingen. Så med 2% pensjonssparing så blir det 20 000, 2% av en million. Og arbeidsgiveravgiften, den blir da 143 820. Dette er penger rett til staten fra firmaet. Så 1 million i årslønn koster firmaet 1 163 820 kroner. Det koster selvfølgelig mye mer, det skal komme litt tilbake til. Den ansatte da, som har en brutto årslønn på 1 million, dersom vedkommende er enslig, ikke har noen barn, noen formue, ingen sparing, så må vedkommende skatte 335 044 kroner. Så inn på konto, inkludert feriepenger, kommer det da 664 956. Og for at firmaet skal kunne bruke 1 163 820 kroner på å betale lønn, så at den ansatte får 664 956 på konto, så må firmaet fakturere for nesten 1,5 millioner, inkludert moms. Momsen er da 291 000 kroner cirka. Og da er det ikke tatt høyde for noen andre kostnader, som dette med regnskap, at den ansatte gjerne jobber fra et kontor, og hvis ikke så har han kanskje en firmabil og noe utstyr. Og hvis han sitter på et kontor, så har han gjerne en PC, du har internett, du har telefon, du har gjerne en printer og skanner, kanskje har du noen systemer du må abonnere på, du har internett, det nevnte jeg vel, men du har masse kostnader som kommer i tillegg, men alt det er bare sett bort ifra i det eksempelet her. Men det koster altså 1 million kroner, 1,5 million cirka, for at den ansatte skal få 664 000 på konto. Og det vil si at 2,19 ganger mer enn du får på lønn må firmaet fakturere for. Så over dobbelt så mye. Over halvparten forsvinner altså. Godt over halvparten av firmaets inntjening, som er her, forsvinner i skatter og avgifter før lønnstakeren mottar penger på konto. Sånn er det. Men hva om en kunne plassert penger og fått 10% avkastning på dem? Hva måtte en da investert for å få ut de samme 664 956? Med 10% så måtte en investert 5,71 ganger
lønnskostnaden. Ok. Hvis avkastningen var 15%, så må man investere 3,81 ganger. Hva om du hadde 20% avkastning? 2,86 ganger. Hva om du hadde dette over tid? Hvis du kunne putte inn 2,86 ganger det firmaet brukte på å betale den ansatte lønn, så han fikk 664 956 på konto. Hvis du kunne få 20% avkastning over tid, så trengte du 2,86 ganger lønnskostnaden investert. Og tenk hvis dette varte i 5 år, i 10 år, eller uendelig. Og tenk om dette var ditt firma. Det var du som drev et firma og tok ut 1 million i lønn. Og firmaet ditt måtte hvert år hente inn over dobbelt så mye for å betale deg, sånn at du fikk disse 665 000 cirka på konto. Hva om du investerte 2-3 årslønnskostnad og sikre at du fikk ut dette her år for år fremover? Hadde ikke det vært fantastisk? Så det å putte penger i banken til 0,05% rente, det bør være rimelig uaktuelt selv for et firma. Firmaet kan jo alltid investere i seg selv, eller du som eier kan investere i firmaet for å bygge det videre. Men hvis du finner noe der ute som kan supplere dine egne skaperevner, så bør du vurdere det. Dette er ikke investeringsrådgivning, dette er ren matematikk. Men det er klart, 20% årlig, det er høyt. Skal vi se hva Oslo Børs har gått. Skal vi se børs. Hovedindeksen er 0,15 i dag, det er jo greit. Det var vel på forrige bilde. 1 år. Ett år så er børsen ned 1,81%. Her. Oslo Børs. 3 år. Ja, det viser han ikke. Men for 3 år siden var børsen, Oslo Børs, 600, og nå er han 884. Så har han gått, over 10% i året da. Hvis den var 600 for 3 år siden, 600 poeng, så gitt den ganger 10%, da vokste den jo 60 poeng første året. Og så vil han vokse 66 andre året. Og så var han vokst 73, så etter 3 år så skulle han ha vært 799, og vi så nettopp at han var 884. Aha. Så var man vokst 15% da. Da 913, du er cirka der.
Så hvis Oslo Børs har vokst litt mindre enn 15% i snitt de siste 3 år, og hvis en kunne få det til å gå evig, så trengte en investere 3,81 ganger kostnaden for å betale deg lønn, sånn at du kunne få ut ca. 655 000 i året. Tenk om du kunne fått det hvert år. Sånne muligheter finnes jo der ute. En må bare finne de. Det var det hele. Håper du har en fin dag. Ha det bra. Snakkes.